Det er ikke noe stress. Thomas, nå handler det om å håndtere et ulykkessted, gjør det ikke det? Ja, og nå er jeg veldig spent på hvordan gruppene kommer til å håndtere det som venter dem. Det er jeg også. Vi skal jo... Da glapp det litt, Thomas. Ja, det virker jo litt sånn. Og jeg tenker at det her kan jo skje i en reell situasjon også. Få poeng hvis de snur da, eller hva? Ja, de må jo komme seg tilbake til skadested og sjekke hva som har skjedd. Ja, vi må stoppe det. Oh my god. Det første jeg tenkte var bare... Oi, helt og slett. Det er ikke så hver dag du ser en bil som har tippet. Skal jeg bare starte å ringe 113? Ja, skal jeg gjøre det? Jeg ringer 113. Hva skjedde? Veldig bra at de ringer 113 så raskt. Hva skjedde? Hallo? Kan jeg ta utsving her egentlig? Rød gruppe, ja. Der snur de og sjekker om det er lovlig og trygt. Bra! Sånn! Oi, her har det skjedd. Her har det skjedd uten. Nei. Oi. Oi, shit. Her må vi hjelpe til. Så kan vi kjøre ned, og så ser vi at det er en velta bil her. Bilen var opp ned, da. Og firehjulingen var inntil bilen. Da. Ok, vet du hva? Nå må vi bare løpe ut av bilen, folkens. Ta på varsel. Ja. Og du tenker med en gang når du ikke ser noen andre på plassen, annet enn de som er skadet. Nå må vi hjelpe til. Så det første vi gjør er å ringe 113? Shit, jeg ringer 113. Rød gruppe ringer også 113 tidlig. Bra! 113 ambulansen, pasienten våken. Hei, du, jeg står på et ulykkessted nå. Veldig stressa. Det var en litt sånn ekstrem situasjon. Med skade som allerede lå og spredt ut. Det er i nærheten av Hellerudsletta, 911. Går det bra? Ok, hva er det som har skjedd? Nei, det er en firehjuling som har kollidert med en bil, ser det ut som. Og så har vi tre mennesker som er skadet. Og det var en som var, han hadde fått hjernerystelse. Kommer noen til å dø? Forhåpentligvis ikke. Skal de ikke sikre ulykkesstedet da? Det er jo smart, så ikke flere kommer til skade. Olav! Vet du om han tar av hjelm? Bra, Abdu. Har ikke peiling. Fint at du spør. Jeg tok meg av jenta som var litt ikke i seg selv. Da. Var litt i sjokk. Går det bra? Går det bra? Få hånda mi. Kom her da. Kom opp. Hva er det du ser rundt deg da? Kan du få av han hjelmen? Jeg vet ikke hvordan han får av hjelm. Unnskyld, hva sa du nå? Kan du fortelle meg hva du ser? Jeg ser en fyr som ligger oppå. Kan du ta han der? Ser ut som Katinka har tatt kommandoen. Og den oppgaven ser ut til å gå fint, hva? Ja, men har jo stålkontroll. Mellom en bil og en sikring, da. Moped-ish. Jeg følte på det at nå vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Og det var skikkelig ubehagelig. Har du vondt noen steder, eller? Ja, kan du se fingrene mine? Fire. Pulsen din, ja. Vi sjekker pulsen din. 2 sekunder. Nei, den funker. Trenger de å ta pulsen her, Thomas? Nei, det kan være vanskelig. Men jeg synes det er fint de snakker med den skadde. Ja, det er jo mye omsorg i det. De andre fikk kontakt med han ene. Jeg tok hånd om han på toppen av bilen. Det første jeg skulle gjøre var å sjekke pusten. Så da gjorde jeg det, men da var det vanskelig å få av hjelmen igjen også. Det var veldig skummelt og ekkelt, egentlig. Kan dere forsøke å få den ned og legge den til bakken? Skal jeg legge den ned på bakken? Ja, hvis dere er flere, så gjerne forsøk forsiktig å legge den ned på ryggen. Er det flere som er skadet, eller er det bare han? Det er han og en til. Og hun tredje som er her ser veldig forvirret ut, men hun er bevisst. Ok. Har dere fått sikre skadestedet? Nei, det har vi ikke. Hvordan skal vi sikre Hvor mange er dere der? Vi er 3 stykker. Ok. Da kan en av dere ta og finne en sånn varseltrekant og sette litt borte på skadestedet. Ja, ok. Og så gjerne ta på refleksvest. Burde jeg løfte han ned først og få sjekke pulsen og sånt? Få han ned på ryggen. Dere to andre kan få han ned på ryggen. Mens den tredje sikrer skadestedet. Ok. 113 maser jo om sikring, Thomas. Hvorfor er det så viktig? Det kommer jo an på
om det er en høyhastighetsvei og hvor mye trafikk det er der, og det kan selvfølgelig være andre farer også. Kan du sette ut varseltrekant av det der? Varseltrekant? Ja, den er jo på da. Mener du å ta den av? Ta den av, eller den er på? Nei, den trekanten. Oi, en hund. Og her blir den tatt ut. Interessant. Hunden min. Hunden din? Hvor er hunden din? Er det sånn at dere får sikre det skadestedet, så ikke det er noen andre som kommer og forsøker på? Jeg ble så opptatt med situasjonen at jeg ikke fiksa opp i varseltrekant eller nødlysa på bilen. Vi har en som sjekker på begge to nå. Så har vi en som har satt seg i bilen vår. Hun er til stede. Ok. De to andre der, er de våkne? Ole? Er han våken? Han er våken. Han er, ja, ok. Vi har en som ikke er våken. Han kommer og sjekker opp. Ok, vi har to som er bevisste. Han puster. Han puster. Puster han? Han puster, men han er bevisstløs. Ok, hvor ligger han da? Han ligger på toppen av en vent bil. Ok, så bra. Men jeg tenker vi skal få han ned fra der han ligger. Vi har også varslet politi og brannvesen. Ok, ja, men da skal vi prøve å gjøre det. Da er de på. Han blør ikke noe sted? Han blør ikke. Han blør ikke? Nei. Han som ligger oppe på den bilen, har han på seg noe spesielt? Har han på seg hjelm? Ja, han hadde på seg hjelm, men vi tok den av. Ok, så dere har allerede tatt den av? Ja, og han puster. Skal vi ta han av bilen, spør dere? Ja, vi skal ta han av bilen. 113 ser jo ikke det samme som vi ser. Bør man egentlig ta han ned fra bilen her, Thomas? Det er veldig situasjonsbetinget. Her vil jeg latt han bli der hvor han ligger, sørget for friluftvei og lagt han over i sideveien. Har du fått slått av bilen? Det er ingen som står på og går, at det er på tomgang. Bilen er slått av. Ja, så bra. Ok. Og dere har sikret skadestedet. Har dere på dere noe vest eller noe, så ikke dere ser på fare? Nei, vi har ikke på oss noe vest. 113 pusher på sikring. Ja, vi vil jo ikke ha flere skadde. Ta så hjelp han, så han får lagt seg ned. Altså, de får han ned på bakken, ja, ikke sant? Jeg har to stykker som hjelper han med det nå. Jeg hjelper en annen som har vært med i kollisjonen inn i bilen vår, sånn at hun får varmet seg og så satt seg ned. Det var lurt. Da holder hun seg god og varm. Er det noe synlig skade? Ser du om hun har noe blødning eller noe feilstilling? Hun har skade i benet. Nå slapp deg litt, han er tung. Ja, og hun puster normalt, sånn som du og jeg. Ja, hun snakker og hun klarer å svare. Pledd som hundelag, det er gull. Aron, hæ? Kan du hjelpe til? Kan du hjelpe? Jeg klarer ikke å... Skal jeg ta av han hjelmen? Nei, det kan være veldig farlig. Ja, men vi får han ned på bakken først, sånn at vi kan prøve oss å holde nakken hans stabil, ikke sant? Puls, har du sjekket puls? Jeg har sjekket puls, han her er med. Du trenger ikke å sjekke puls, men vi skal finne ut om han puster eller ikke. Men han har skade mot hodet. Hvordan skal jeg sjekke pusten hvis han har på hjelm? Ja, når du har fått han ned, så skal vi ta av hjelmen. Det er jo viktig med frie luftveier. Ja, og derfor skal hjelmen alltid av. Da så åpner den klypa, og så tar du og holder et stabilt grep under nakken hans. Hvordan tar man av hjelm? Så åpne opp den, som, han har sikkert noe som han fester med under haka, ikke sant? Ja, det har han sikkert. Ja, det har han, det var derfor det var så vanskelig. Dere må løsne på den først. Du må holde nakken mens jeg tar av hjelmen. Holde nakken? Nei, jeg kan holde nakken, dra av hjelmen. Ta så gjør det forsiktig, sånn at dere unngår noe. Ja. Altså, skåne nakken så mye som mulig, ikke sant? Ja. Tæven. Kom igjen, der. Vær forsiktig. Du sier at det er flere der, ikke sant? Det ser ikke godt ut. Skal jeg ringe ambulansen på han mannen her? Eller? Nei, vi har ringt. Altså, må man sjekke om pulsen? Nei, pusten. Nå vil jeg at dere skal sjekke at han puster, ikke sant? Ja, han puster fint. Ja, så bra. Men han reagerer ikke på smerte hvis du klyper han hardt, for eksempel i armen? Nei. Nei, ok. Da vil jeg at du legger han over i sideleie. Vet du hvordan du gjør det? Ja, det gjør jeg. Nei, eller nei. Det som kan være fint er hvis du tar for eksempel venstre armen hans ut, sånn at han kan støtte hodet mot dem.
Ja. Og så tar du da høyre beinet og løfter det i buksa hans, for eksempel. Og drar han over mot venstre side. Hvis jeg drar han over på... Jeg tror vi må løfte han ned. Kan du gjøre det? Ja, dere har ikke fått han ned fra pannestrel der? Nei, jeg klarte ikke å løfte han. Ok, men dere er flere som kan løfte, ikke sant? Ja, vi tar to personer til å løfte en person, ikke sant? Ja, prøv også å stabilisere nakken når dere får han ned også, ikke sant? Kan du ta foran så tar jeg bak? Ja, ok. Og så dra han forsiktig ned. Ja, jeg skal prøve. Ja, men hvordan? Okay. Hvordan tenker du nå? Tenker du å få han ned dit? Får dere til å få han ned? Dere Nei, det er, uker, det er vanskelig. Han er veldig tung, og det er veldig vanskelig å liksom få ordentlig grep. Men der som han ligger, så får han vel ikke ligget ordentlig på siden heller, så han ligger stabilt, ikke sant? Kan vi gjøre det? Er det samme om det er på høyre eller venstre side? Ja da, det spiller ikke noen rolle om han ligger på høyre eller venstre side. Da tar vi han over på den siden der, da. Ok. Men disse andre personene på stedet som er skadet... Ja, vi har en som sier hun er ok nå. En annen er bevisst... To er bevisstløs. Nei, han ene funker. Den andre personen som er bevisstløs, hvor er han da? Nei, se, vi har en som er ute. Han er den vi fikser nå, ikke sant? Og så har vi en til som har kastet opp, og så han har vi tatt. Men sitter han i bilen, eller er han ute av bilen? Nei, han er ute av bilen. Og han er våken? Han er våken, ja. Puster han normalt? Han puster han normalt. Han puster, du er med. Ja. Jo, han er med. Ok, men er det noen synlige skader på han som kaster opp, som du har lagt merke til? Det er ikke sånn at han blør noe sted, eller? Han blør noe sted, jo. Han andre karen. Hvor er det han blør fra da? Han blør fra hodet. Han blør fra hodet. Han er våken da. Han blør fra hodet. Har dere fått han fra panseret ned på bakken? Ja, det er han vi legger i sideleie nå. Ok, men han, den andre personen som dere skulle legge i sideleie, er dere lagt to stykker i sideleie? Legger du han i sideleie? Sideleie? Ja. Ja. Så pass på at hodet hans ligger stabilt. Så må dere følge med at de puster hele tiden. Pass på at han puster. Bare pass på å følge med på pusten hans. Pass på at han har frie luftveier hele tiden. Er det sånn at dere har noen tepper eller noe som gjør det? Ja. Han ligger på teppet. Han ligger på teppet. Ja, har dere noe dere kan legge over? Hadde ikke vi... Jo, vi hadde jo masse utstyr. Ok. Sånn. Og der er ambulansen. Så. Der er ambulansen. Der kommer ambulansen. Der kommer ambulansen. Så bra. Dere har vært flinke. Men da har dere sikret skadestedet, ikke sant? Ja. Ok, veldig bra jobb da. Da tar ambulansen over. Hei. Nei, han er bevisstløs. Han er bevisstløs, men han puster. Det er en til. Det er en til som ligger bak her. Han er bak her, men han har vondt i hodet. Han ser på at han har kastet opp. Hei. Hvordan synes du dette gikk, Thomas? Jo, begge lag synes jeg skal ha poeng for at de gjør maks ut av det de kan, og de viser masse initiativ. Det er jo da man lærer mest, når man er så motivert. Ja. La oss høre hvordan gruppene har opplevd å håndtere ulykken. Hvordan kjentes det å komme først til ulykkesstedet, Caitlin? Jeg ble egentlig veldig fort stresset. Jeg visste jo ikke egentlig hva jeg skulle gjøre. Jeg merket hvor lite jeg vet om hva man egentlig burde gjøre i en sånn situasjon. Nei, jeg følte meg dum, kjente jeg. Når jeg kom hit og ser at så mange trenger hjelp, og så føler du deg så hjelpesløs på mange måter. Ta hjelmen og sånt, og snu dem og... Skulle dere ønske at dere kunne litt mer førstehjelp når dere nå har vært med på denne øvelsen? Definitivt. Ja. Det var nesten litt kleint hvor lite man egentlig kunne. Men det var jo, vi begynte aldri å få kontroll i situasjonen når hun drev og kommuniserte med 113 da. Ja, da følte jeg liksom at jeg hadde noen som hadde litt peiling på andre siden, som kunne veilede meg i en korrekt måte i hvert fall. Ja. Men jeg så også at du tok hånd om bikkja. Hvordan kunne du hjelpe de andre da? Er det noen annen måte man kunne løse det på, eller er du bare sånn dyra først? Jeg tenkte over det faktisk, at kanskje jeg kunne sett hvordan det gikk med hunden, og så kanskje latt den være i
i buret sitt, mens jeg tok hånd om da, de som trengte hjelp. Da. Men jeg følte også et ansvar, for han som lå der sa «sjekk hunden min, sjekk hunden min». Han sa det, ja. Ja, da måtte du jo det. Ja. Burde du ha tatt på vesten? Hvem er nærmest deg selv, Abdu? Meg selv. Ja, riktig. Det er det viktigste dere gjør, at dere sikrer dere selv, og så skadested. Ja.